Ja. Ronny, Silje og Markus, de slutter med Petremorgen. Det har sikkert typ alle fått med seg, men vi har møtt dem for at de selv skulle få oppsummere 10 av Norges beste radiounderholdningsår. Se på der. Ferdig med Petremorgen, hvordan blir det? Det blir rart og trist, men det blir også deilig å sove lenge. Nei, men jeg jo den som kanskje nærmest et sammenbrudd da. Jeg har aldri opplevd den følelsen i livet før at det så riktig å gi seg, men det føles så jævlig vondt samtidig. Klumpen nærmer seg bare høyere og høyere opp. Det kan begynne å grine nå, tror jeg. Ja. Hvis dere ser tilbake på liksom, deres opphold i P3-målen, hva er høydepunktet? For min del så var det nok kanskje den Orlando-greia, som for, personlig var ganske tøft. Det jeg kjente på i går faktisk var en følelse som jeg ikke har kjent på veldig, veldig, veldig lenge. Hva slags følelse da? Nei, det er en følelse av at kanskje det hadde vært best om jeg ikke var sånn som jeg er, skjønner. Åh. Sorry, altså, men jeg blir så utrolig lame. Det glemmer jeg aldri. Markus? Nei, det skulle først, fordi jeg har massert et par rare folk. Trine Skei Grande, og det kanskje mitt beste minne når jeg skjønte at det kom til å skje. Nå legger jeg meg, skal vi se, oppå henne her. Hvorfor det? Fordi jeg skal massere det. Setter jeg hendene mine på deg. Og så får du bare si om du vil ha det hardere, eller om du vil ha det mykere. Det må være sånn at man tar i litt. Ja, ok. Så som hun koset seg veldig. Det var litt rar stemning etterpå, når hun liksom den der på veien ut av døra. Ja, takk for intervjuet. Det, sånn, det føltes ut som en slags one night stand tidlig på morgenen, liksom. Det var gøy da jeg fant en gyldig unnskyldning for å drikke meg full på jobb nå. Altså, for å teste hvor full... Det var en Air Baltic-pilot som skulle ta fra Gardermoen med 150 passasjerer på etter Gran Canaria, som hadde 1,4 promille. Og så prøvde jeg morgenen etterpå å drikke meg opp til 1,4 promille her i programmet. Jeg skal straks ha første måling. Jeg skal bare fullføre min tredje enhet. Der tequila. Er tequilaen, ja. Og jeg skal være litt... Er du full? Fortsett det der! Hei, kjære kringkastingssjef Tor Gjermund Eriksen. Ja, nå skal du hjem fra jobb. Ja, det skal jeg. Og Ronny har prøvd å få igjennom at han skal bli full på radioen veldig mange ganger, men det var ene gangen det du fikk lov til å gjøre. Ja. Og det var kjempegøy. Det var gøy. Ta en ekstra runde med ledelsen da. Ta en ekstra runde. Masse lykke til videre, og takk for innsatsen. Det var helt magisk. Tusen hjertelig. Tusen takk. Å, de er fine. Det er rart, jeg tenkte på det her om dagen, for at det er de som skal overta denne jobben, er jo de, Adelina og han andre. Ja. Og, nei, Martin Lepper, ja. Og jeg blir sånn, herregud, når er det de må stå opp igjen? Eller han andre, som du kalte han. Når er det de må stå opp? 5. Det er et nytt liv, da. Det er et nytt liv, hver dag. Tenk at de har stått opp klokka 4-5 hver dag i 10 år. Det, altså, ikke hver dag, men sånn. Det er så imponerende, og jeg skjønner godt at de gir seg, selv om folk, det blir dekt som om de hadde deva i norsk media. Men hva husker du best fra P3-morgen, hvis du skal plukke ut noen minner? Jeg tenker jo sånn Markus Neby sine sangintervjuer. Henriette, du er ond! Jeg husker veldig godt når Line Jorda Rundt var sånn radioreporter og intervjuet med Mette Marit. Det synes jeg var gøy. Oh, ja. Men jeg tenker litt sånn de som tar over, fordi at når de holdt på med radio, ikke sant? De har liksom, de kom dab og så gikk de litt ned. Ja. Men nå står jo podcasten liksom så sterkt. Altså, er det like enkelt å liksom lage en svært radioprogram? Nei, eller at det ikke er det? Nei, og så er det, nå skal han Martin og Adelina overta det også, og da må de tenke at de må kjøre sitt eget løp, ikke sant? De kan ikke drive og kjøre på det med samme, men jeg lurer på, hvem blir tredje person? Hvem blir Markus Neby? Det er jo spennende å se. Det kommer sikkert inn en ironisk liten glasak fra siden og lager artige reportasjer. Ja. Mm. Jeg tenker også det er viktig at Adelina på en måte ikke begynner å snakke nordnorsk og gråter over Pride. Nei, det kjører ikke sin egen greie. Absolutt. Jeg tror konklusjonen er, det er få som har lagd så bra radio som Ronny, Markus og Silje. Takk for innsatsen. Vi gleder oss til å følge med videre. Det gjør vi.